Hei så folkens, Snubbelk her, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode med Horizon! Yay! Ok, så i dag så skal jeg vise dere en liten smart teknikk som jeg har kommet frem med. Jeg vet ikke hvorvidt hvor smart teknikken er, men per nå så vil jeg si at den teknikken her fungerer veldig, veldig bra. Vi kan ta en liten kjapp runde over hva som har skjedd her. Jeg har jo tatt et lite prøveprosjekt her sånn, med hvordan vi skal få de her til å bli blokker automatisk, siden de bruker så mye plass. Men jeg tenker, herregud, vi får bare kjøre i gang med queries, vi får bare oppgradere systemet, mer sånne der ME-drives, og vi får begynne med 64K-disker av disse her. Da får vi mer plass, og vi kan jo fylle hele veggen her, vet du. Hele veggen her er det plass til med de her. Men vi kan ikke ta det lenger inn her, så vi må jo ha en inngang her, sånn. Vi kan se hvor langt vi har kommet med cobblestone. Jeg sto nettopp og jobbet litt med cobblestone. Som du ser her, så har vi klart å få tak i en septuple compressed cobblestone. Det har vi 4.782.969 cobblestone. Er det i den ene der sånn? Vi har også en sextuple compressed, og vi har litt forskjellige også størrelser. Så vi begynner virkelig å komme oss fremover når det gjelder compressed cobblestone. Det er ganske moro. I tillegg så har jeg satt opp den maskinen her. Dette er en pulverizer med en basic export bus som eksporterer iron ore. Den pulveriser iron ore, og så sender den alt inn i en furnace, og så sender den det ut igjen til ME-systemet inn her. Så, det jeg tenkte vi skulle gjøre nå i dag, er å sette opp et par pulverisere og redstone furnaces, og se hva vi skal gjøre. Så da tar vi bare de itemsa vi trenger først. Pulveriser, redstone furnace, og så trenger man da en basic import bus, og en basic export bus. Da skal vi se hvordan vi skal gjøre det her. Vi er nødt til å gjøre det ganske bra. Vi er nødt til å gjøre det på en riktig måte. Sånn. Og sånn. Og her trenger man da basic export buser, siden du vil eksportere ut fra systemet og inn. Så gjør man sånn. Tar man en wrench og så bare slår du på den til du ser at den er riktig der. Skal vi se. Der var den riktig, og herre min hatt, det lagger litt, vet du. Der, ja. Så bra. Sånn. Og der. Og der. Og der. Da er alle de riktige. Da kan vi sette på importbusser her, sånn. Går det an? Hvis jeg gjør sånn. Ah, man kan... Det burde jeg jo lært meg med en gang. Så, da er den i orden. Det vi da skal gjøre er å gjøre sånn. Du skal være blå på den siden, og oransje på den siden. Altid. Siden da konfigurerer du dem riktig, sånn at de sender riktig. Og det er veldig viktig når du driver med sånt som det her. Der. Og der. Og der. Og der. Og siste. Sånn. De har tatt litt lengre tid, fordi de har så mange forskjellige moduser. De kan gjøre ganske mye mer i disse pulveriserne. Det er derfor de har et par sånne moduser. Du ser de har flere inventorier også. Og det er jo grunnen da til at du har flere muligheter. Så du kan ha både inn på toppen og ut der og bla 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 overalt. Sånn, da er i hvert fall alle konfigurert riktig. Så det vi da skal gjøre er å faktisk grave her sånn. For jeg orker ikke ha alle disse kablene liggende overalt. Det går ikke lenger. Det kommer ikke til å gå. Så det vi skal gjøre er faktisk å hente litt kabler. Vi skal ha ME-conduits. Vi skal ha item-conduits. Vi skal ha energy-conduits. Det tror jeg er det. Skal vi se nå hvordan det her blir. Så, hvis jeg nå fjerner dere. Og dere. Og deg, og deg. Og deg, og deg, og deg. Sånn. Da ser vi da at det er item conduit som mangler her. Og så bare slenger vi den bortover her. Enkelt og greit. Sånn. Og så slenger vi på med ME conduits. Enkelt og greit.
sånn som det her. Og energy conduits. Da håper jeg det her fungerer. Skal vi se nå. Slik. Og så skal vi bare fjerne alt det her, tenk. Sånn. Og sånn. Alt det skal fjernes. Her ser jeg det at vi faktisk trenger å ha en ME-kabel, men den kan vi strekke der. Så da får vi litt mer plass til å gå og diverse, ikke sant? Og det er viktig. En ting vi skal gjøre her nå, før vi virkelig setter i gang, er å gi strøm til disse her. Siden begge de maskinene her trenger jo strøm, så da må vi lage plass under her sånn, sånn at det kan være strøm. Fordi det nytter ikke uten strøm, og vi har... er jo nødt til å sette kablene litt pent, ikke sant? Så da setter man bare energy conduits under hele veien her sånn, og da får de strøm når det kommer strøm i disse kablene. Da ser det også veldig mye penere ut, og vi kommer til å vise deg hvordan vi skal gjøre det ekstremt pent. Skal vi se her nå, da trenger vi en basic, og den skal være ferdig konfigurert, det er den. Så da har den power, alle disse har power, alle disse står riktig koblet opp. Det vi da kan gjøre er å ta fasader, om vi har noen igjen. Det har vi. Skal vi se hvordan vi skal gjøre det her. Bam, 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 bam. Ikke sant. Hvor mye bedre er ikke det der? Hæ? How much better isn't this? Kan jeg ha... Altså, den der liker ikke jeg. Sånn, og så putter vi deg der. Siden du er veldig irriterende, sånn, da kan man gå rundt inn her. Ok, supert. Så da kan jeg faktisk ta på dere også. Sånn. Da kommer man seg opp her. Riktig. Der. Og da er egentlig alt good. Det ser i hvert fall sånn ut. Ser ikke ut som at det er noe som mangler nå. Her mangler noe. Her trenger man en item duct, der, og man trenger en ME-conduit, slik. Da fungerer det systemet igjen også. Skal i hvert fall gjøre det. Da tror jeg alt er oppe og går igjen, og alt fungerer som det skal. Det vi da skal gjøre er å finne de ORSA som er mest i bruk, da. Og vi er nødt til å finne de som passer. Tinn, da. Kadium, jeg aner ikke hvordan den fungerer. Kopper kan vi ta. Vi har plass til 5 ores. Aluminium vet jeg ikke om du kan fullrise, men vi prøver. Skal vi se her nå. Så det vi gjør er at vi bare tar en. Funker det? Ok. Da putter vi den inn. Aluminium, supert. Da skal den fylles opp med aluminium. Ganske enkelt og greit. Og da begynner du å smelte aluminium dust, og så blir det da levert ut som ingots. Der ja, riktig. Ok, neste test. Kopper vet jeg fungerer, så den kan vi bare kjøre rett inn. Fungerer så det jomer etter. Da kan vi legge den inn der også. Her er det en som er ledig. Skal vi se. Cassiterite, du fungerer. Ok, da putter vi deg inn der. Og Galena, du fungerer. Da putter vi deg inn der. Nei, ikke du. Der. Slik, og så har vi tinn, og jeg vet at du fungerer, så da putter vi bare deg inn der. Det vi skal nå gjøre er å dobbeltsjekke at alt blir sendt videre, og det gjør det her. Det gjør det her. Det gjør det her. Det gjør det her også. Og det gjør det her. Ok, så alle disse fungerer nå, og det kommer til å gå ganske automatisk. Alt hvordan ores kommer til nå forsvinne. Så måten vi kommer til å se hva vi skal ta og bytte ut med neste gang er egentlig ganske enkel. Som vi ser så har vi veldig lite iron ore. Skal vi se hvor mye vi har. Ja, ingenting. Så det betyr at vi kan bytte ut iron med gull. For da er den i gang også, ikke sant? Og det er jo det vi ønsker, er det ikke det? Sånn, så da står den og lager masse, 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 masse gull. Og det er supert, det trenger vi. Skal vi se om det er noe secondary ingredients som blir stored opp her. Gull kommer fra kopper. Ok, ja, men det er bra. Her får vi iron, det er bra. Og her får vi også iron. Supert, da er den her oppe og går.
Vi har fortsatt muligheter til å utvide det her, men per nå så trenger vi ikke det. Det jeg tenkte vi skulle ta og gjøre nå er å faktisk se inni her. Vi har faktisk plass til å automatisere 64 K-disker. Hvor mange har vi? Vi har 8. Ok. Det kan hende det holder. Jeg tviler, men det kan hende. 64 K. Question mark it. Double check at alt er ok. Encode. Ok. Ok. Alt dette kan vi jo produsere. Men et storage cluster vet vi ikke hvordan vi lager. Så har vi encode det. Ok. Så har vi storage cluster. Dette her vet vi ikke hvordan vi lager. Så da er vi nødt til å encode storage block. Encode. Og da er vi nødt til å ta neste. Cluster block segment. Encode. Da tror jeg vi kanskje har det vi trenger. Da skal vi se om vi klarer å bestille en 64K-disk. Og så skal vi se her nå da, hva som mangler, og hva den faktisk trenger å gjøre. Så nå er jeg faktisk veldig, veldig spent på hvor lang tid det her kommer til å ta. Naturligvis så burde det ta, eller det kommer nok til å ta et minutt eller noe. Men det ser ut som at det går ganske av seg selv. Jeg ser den driver og koker litt diverse ting nå. Nå er jeg litt usikker på hva den gjør. Hva er det du gjør nå, skjære deg? Ok, ja, du fortsetter. Han drev antageligvis og crafta noe. Nå pulveriseren og smelter, nå har han fått det tilbake. Hva han crafter nå, det aner jeg ikke, men den går i hvert fall videre. Det ser ut som at den vet hva den skal gjøre. Skal vi se her nå. Ja, ok. Hva skal du gjøre nå, ja? Nå skal vi se. Nå lager den... Ok, så nå bygger den opp storage segments. Riktig. Så når den har gjort alle de segmentsa ferdig, så vil jeg da tro at den begynner med blocks. Og da må den gå hele prosessen igjen. Og igjen, og igjen, og igjen. Så det her kommer til å ta sin tid, altså. Det her kommer til å ta ganske, ganske lang tid. Nesten litt sånn urettferdig lang tid, egentlig. Skal vi se. Ja, det kommer til å ta veldig, veldig lang tid. Jeg vil anta at det kanskje tar opp mot 10 minutter å lage alt det her, altså. Siden dette her er litt av et prosjekt. Skal vi se nå. Nå blir det 1. Der ja, nå står det 1 igjen, så nå begynner den på nytt igjen. Det her er en krevende prosess. Vi skal ta og fjerne det her, siden dette trenger vi ikke. Sånn. Beklager hvis dere hører noe banking utenfor nå, altså. Skal vi ta og lokke en vindu? Siden det her går ikke. Sånn. Oi, sånn. Der. Nå har vi lokket igjen en vindu. Yes. Så da har vi den ferdig. Da kan vi putte inn alt det her. Alt det her trenger vi ikke. Å ha på oss hele tiden. Sånn. Siden det der var bare et lite prøveprosjekt jeg hadde. Sånn. Ok. Det vi nå kan gjøre er, trenger vi noe lys inne der? Det gjør vi. Skal vi se. Torch. Vi tar Vintium. Vi tar Vintium. Vintium Torch. Det er så pent. Pent å se på. Ok. Setter vi to der. Sånn, supert. Kan for så vidt sette her også, siden her er det ganske mørkt. Det er rart ikke å spanne monster her, altså. Det er kanskje fordi jeg er for nærme. Ok. Så, hva skal vi finne på nå? Vi skal i hvert fall mine de der. Sånn, så kan vi putte de inn i igjen. Der. Ok, prøveprosjekt. Da kan vi se her igjen. Ja, det her tar et evighet. Tar så lang tid det. Alle disse står og går. Det er bra. Da kan vi ta og se hvor mye ores vi har igjen nå. Hvis vi bare skriver år her nå, ser vi at det går nedover. Det går ganske fort nedover også, og det er bra. Ok. Det jeg tenker vi nå kan ta og gjøre er å gå opp. Skal vi se hvordan det står til her oppe. Jeg må få Shiruko til å begynne å jobbe litt igjen, altså han har vært litt lat i det siste. Skal vi se her nå. Her har vi ganske mye som skjer. Ok, det her blir bra. Sånn, sånn og sånn. Dette blir supert, tror jeg. Siden det vi gjør nå er at vi har sånne glowing reeds. Og hva de gjør er at de faktisk produserer glowstone. Og det er jo fra modden Ganny's Nether.
mener jeg den heter, som da har disse fine reedsa, eller lava sugar canes, kall det hva du vil. Nå skal vi bare dobbeltsjekke at der har vi mistet en, at vi har reeds på alle plassene. Det er veldig viktig. Veldig, veldig viktig. Så må vi plukke opp alt, ikke sant? Sånn at vi ikke går glipp av noe, siden det her er dyrt. Der og der. Det er ikke lett å finne det her, altså. Det her tar evighet å finne i Nether. Så det, der fikk vi nesten 4 stacks med glowstone, og det er jo bare supert. Kan vi gå inn i MS-systemet her, og så bare legger vi det fra oss. Skal vi se hvor mye glowstone vi har nå. 508. Perfekt. Kunne ikke ønsket noe mer. Ok, så vi har jo den lille maskinen her, som lager lava. Jeg lurer på om vi kanskje skal ta og flytte den ned. Siden altså, vi er nødt til å gjøre noe. Her har det virkelig gått galt. Hva har skjedd? Hva har skjedd? Du står og går. Men resten er jo helt long gone. Her er det 860 quartz berries nå, så nå kan vi lage ganske mye quartz. Skal vi se, jeg går og henter min golden hoe, så skal vi ta og fikse det her, siden her har det skjedd et eller annet bugs. Golden hoe. Der. Det jeg lurer på om vi faktisk burde gjøre, er å tilføye litt lava her. Fordi det er et eller annet som gjør at det her ikke fungerer. Altså, alle har jo seeds. Så jeg vet liksom ikke hvor problemet ligger hen. Her er det 64 seeds, her er det 64. Det ligger masse seeds inni her. Liksom. Skal vi se om de klarer å fylle opp. Det gjør de, tror jeg. Skal vi se her nå. Nå blir det 64 her. Og så fyller den opp der. Dette her kunne jeg gjort manuelt da. Gå litt fortere. Sånn. 64. Skal vi se. Der er det ingenting. Da kan vi fylle opp den. Ja. Så her er det jo da et problem. Her er det mangel på seeds. Jeg vet ikke hvorfor. Men det er et eller annet som forårsaker at det ikke kommer seeds inn i de der. Aner ikke hvorfor altså. Her er det fullt. Så her er det jo evig mye seeds. Så her er det bare å forsyne seg. Bam! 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 Og bam! Nå får de jo... Nå er jo alle maksa ut. Supert. Ja, men da er det tydeligvis ikke noe problem lenger. Så da kommer vi til å få masse quartz berries, som vi da kan gjøre om til det vi faktisk vil. Det jeg tenker vi gjør er at vi fjerner alt det her. Vi trenger ikke det her. Fjerner vi deg, ja. Og dere også. Ja. Sånn. Og det her. Siden dette her trenger vi ikke å ha opp lenger. Nå har vi portable strøm som du jomer etter, så vi kan egentlig bare ta og sette det her ned, tenker jeg. Vi begynner også nærmere slutten av episoden for i dag. Men ja, skal vi se. Vi putter inn cobblestone her sånn. Der, og så går vi bort i lavaområdet her. Det jeg tenker vi kan gjøre er å sette på enden her sånn, eller kanskje faktisk bare sette det i bunn, bortover hele veien her sånn, at vi setter masse lavatanker. Det tenker jeg kan være litt lurt. Skal vi se her nå. Her har vi en tank. Da kan vi sette sånn. Ikke sant? Da har vi lava. Hvor mange trenger vi? Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 trenger. I hvert fall 9. Siden vi kommer jo på med denne også. Den kommer jo da der. Ikke sant? Så vi trenger i hvert fall 9, skal vi se. Nå går vi og lager 9 drums. Skal vi se hvordan det blir. Hvordan går det med deg? Ah, den er ferdig. 64K. Da kan vi faktisk sette på en til. Bare hiver vi deg inn der. Da skal vi lage drums. Og vi har faktisk noen lava drums, så da må vi lage 6 til. Skal vi se. Vi tar og lager en... Hva er det det nå heter? En recipe på hvordan man lager drums. Skal vi se. En code. Du vet kanskje ikke hvordan du lager en cauldron, du. Så da encoder vi det også.
Og du vet heller kanskje ikke hvordan du lager weighted fresh plates. Så da encoder vi det også. Sånn. Da skal vi kunne automatisere drum-produksjonen. Da skal vi lage 6 stykker av den. Vi skal se hvor lang tid det tar. Relativt fort. Imponerende. Det er bra. Ok, så da har vi litt drums som vi kan sette opp sånn at vi får lava. For lava er bra. Bam, bam. Skal vi se? Sånn. Bam, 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 bam. Å ja, da fikk jeg kanskje en for mye, men det får gå. Skal vi plukke opp den. Ok. Så da har vi magmatiske dynamoer, som vi da kan sette der. Og så skulle vi jo da hatt et par hoppers og igneous extruders. Så det vi faktisk nå er nødt til å gjøre er å lage mer igneous extruders og hoppers. Men det tenker jeg vi gjør i neste episode. Siden nå begynner vi å komme såpass bra langt at vi kan gjøre det her på litt andre metoder også. Så yes. Nei, men tusen takk for at du så på videoen. Legg igjen en tommel opp, det betyr utrolig mye. Abonner gjerne også. Så snakkes vi, folkens. Husk å sjekke ut linkene i beskrivelsen, Twitter, Instagram og Facebook. Og husk å kjøpe t-skjorter. Link til t-skjortebutikken er i beskrivelsen under. Og ja, vi ses, folkens. Yes, tusen takk for at du så på. Ha det bra!